didn't hear me. Da var det greit, plutselig. Nei, hva er det jeg driver med? Jesus. Som requester musikk nå. Lag den. Ja, utropstegn request, og så sleng inn Spotify link. Veldig usikker på det området her, for at så ikke at det landet noen her. Men det betyr jo ikke alltid noe, for å si det sånn. Videre.
Stone her glipper oss før skurt rett over. Veldig skummelt rett over. Ikke være her lenger i alle fall. Der har vi en da. Nå, jeg klarer å gamble på den. Kjøre bak. Fy faen. Tar den med, i alle fall. Den fin, i hvert fall fin. Støkk på den, yes. Sånn, painkillers, yes. Er det noe kult du hadde? Kar, ja. Tar den. Gledelig. Sånn. Hadde noe 8 ganger? Nei. Granater, ja. Kan ta med en ekstra 4 ganger til den. Eller så gjør vi i hvert fall sånn. Sånn. Tenker jeg blir litt mer rødd, ja. Så da blir jeg ta av den. Så lenge.
bare større tamtau-cola. Smaker godt. Nei, men i hore helvete da. Går jeg opp i sirkelen her. Så rar er jeg. Jeg synes ikke jeg har hørt fly på lenge. Kanskje forsvant litt i... Typisk når jeg bare får en på siden et eller annet sted som ikke har fått meg, som skyter meg rett ned. Typisk... Typisk en mot alle. Skudd, så er det i hvert fall to gamle retninger. Nei, men faen i ball og hester da. Tror artilleri jaget med oss. Lukter litt sånn. Så er det greit å ha kompensator, tenker jeg da. Nei, det setter på silenceren. Jeg skal ta noen sneaky shots. Bedre gjør sånn også. Egentlig.
av byen som jeg hørte kjørt opp her. Den her ble litt betenkt på. Faen, bare to av dem da. Det gikk noen gang det. Kom da, faen. 15. Håk her. Why the fuck not? Bakgrunn. Jævla mange eller tre hjelmer det var rundt og gikk, da. Han må jo susse litt, han her, det er stakker. Har ikke mer du hadde gi meg. Boost opp etter jeg kommer innenfor igjen her. Det var en som spottet meg, tenker jeg. Tre der er greit innenfor. Så, kast meg her. Poppe to sånne. Til og med. Synes jeg så noe der, men... Åh, jævla skur. Åh.
Fuck. Fuck, fuckery, fuck, fuck, fuck. Hm. Mistenker at den døra er lukket. Bare litt. Har en her på venstre side. Sikkert kommer opp over her. Jeg skjønner noe annet. Fuck, ass. Tål igjen. Jeg skal i hvert fall på topp 10, for å si sånn. Det er jævla hus og hjemme ned mellom her, altså. Fuck it. Sikkert en rett bak skure. Det er i hvert fall to der nede. Kan ta venstre side her, altså. Fuck. Og så han sugde, men så måtte han treffe meg en gang i huet. Oh. One hit to the head. The fucking thing there. Oh god. If I kept my eyes forward there, I wouldn't die there.